Som dere ser så det været ypperlig. Solen skinner, temperaturen blir i dag rundt 20 grader, 21 grader kan jeg tenke meg. Det alltid deilig når solen titter fram. Vi har hatt noen småbyger de siste dagene, men når solen kommer så det direkte deilig. Deilig å drømme seg vekk når det snø og 1 grader ute, sier Anne-Marie Eliassen. Ja, det vi helt enige med deg. Det absolutt et flott sted å være i vinterhalvåret. Vel, dette var den lille runden vi hadde i dag. Dere får ha en fortsatt fin dag der hvor dere befinner dere. Så kommer vi tilbake om ikke så alt for lenge med en ny direktesending. Vi har det så greit så lenge.